Resiliumsgade, här kommer jag! Bra gjort, gamle örn. Det perfekta bräcke. Hej, du där! Dig känner jag! Jag ser inte något som helst för jag har snackat med advokaten min. Ja, du är sir Lord Petter, den dansande lorden, stjärna i TV-programmet Skal vi steppe? Det stämmer, den dansande lorden. Stängt. Gaven till Mimmi får väl vänta. Uansett, den juveltyven kan vara var som helst, så håll öja öppna. De är härved öppna. Juvelen min, nej, beklager. Jag må nästan labbe, hvis du skjønner. Skuespillere, alltid så frekke. Är inte Buckingham Palace flott? Detta är helt majestätiskt alltså. Det eneste som manglar är Micke. Verdifull? Missunnelig? Så nydelig! Hvor fant den? Jeg vet ikke. Litt av en sten de har der, gode mann. Greit om jeg tar en titt. På denne? Nei. Den ikke min. Det Micke mener at han kjøpte den til meg. Ikke han den snilleste? Det är han virkelig. Det må jeg si. Är det dronningen? Dronningen? Aina? Rubinen! Ikke vær redd, småen. Rubin vil være trygg hos Sir Lord Petter. Ta-ta! Vent nå litt! Den ikke din! Vi kan ikke la Sir Lord Petter slippe unna med resiliumsgaven. Vi gasser på og kjører! Reserførere! Innta plassene! Hvor ble det av alle sammen? Du var jaggu en nydelig en. Slutt å kysse rubinen til vennen min! Lang vein, ta den! Jeg har! Jeg skal få taken! Sleip med liten luring!